samme gang til S8 og S8 Plus-modellene har nå blitt lansert, og her hva de har å by på. Samsung Galaxy S8 og S8 Plus-modellene har nå blitt vist frem, og vel, det tok seg tid, men de har jo gått igjennom flere sikkerhetssteger, så de har også snakket en god del om. Dette skjedde 29. mars på onsdag sist uke, og det var rett og slett bare en oppsummering av ryktene. Så en av de nye oppdateringene var at skjermen har blitt nok større, høyere og bredere, og skalaen, altså forholdet, er 18-9, altså 2-1, og den skjermen har også støtte for HDR. Telefonene har også en funksjon som gjør at videoer og apper som kan tilpasse seg skjermen, og når man tilpasser video, så tar den altså zoomer inn litt sånn som de gjør på iPad. Denne, og de zoomer inn, og så mister du litt opp og nede, men du fyller hele skjermen. Men selv om de har fått større skjermer, så er de fremdeles ganske kompakte, og de har fremdeles en fingerscanner, så er egentlig ganske nærme kamera, så når du bruker det, så kan det fort bli ganske lett å treffe kamera i stedet for fingerscanneren, utifra det de har sagt de som har prøvd telefonen. I tillegg så har han en iris-scanner som scanner øya, og en ansiktsgjenkjenning som kjenner igjen ansiktet. Det ser vi da, ansiktsgjenkjenningen gjør at den egentlig trenger ganske masse lys når han skal kjenner igjen ansiktet, men iris-scanneren da klarer den seg ikke så veldig bra i veldig masse lys, så den vil helst ha litt mindre lys. Og dessverre så kan du ikke ha begge to på en gang, så du må enten ha iris-scanner eller ansiktsgjenkjenning, men du kan ha en av de to sammen med pin-kode eller mønster og fingerscanner. De lanserte også en ny talassistent som de kalte Bixby, så kan sammenlignes med Google Assistant og Siri. Det Bixby gjør annerledes i forhold til de andre talassistentene, det er jo rett og slett den er mye mer tettere integrert til telefonen, noe som gjør at Bixby kan gjøre mye mer enn hva Google Assistant og Siri kan gjøre. Der kan du faktisk åpne apper, du kan gjøre ting inni appen med Bixby, du kan scanne QR-koder, strekkoder og mye mer. Du kan ta bilder av ting, og så vil han finne opp informasjon, eventuelt plasser hvor du kan kjøpe disse tingene. Og generelt sett på telefonen så har du jo også fått et nytt design. Og i tillegg til det så har du fått nytt design på UI-en, og rett og slett fått en redesign. Hjemknappen er nå inni skjermen, har fått software-knapper, og du skal tydeligvis være en liten sånn rist i telefonen når du trykker på hjemknappen, bare for å simulere en trykk på en fysisk knapp. Og så har de også tatt i bruk denne skjermstørrelsen, hvor de faktisk kan kjøre 3 apper samtidig, som ellers kan du se en video og skrive en tekstmelding med et fullstørrelse tastatur. Telefonen skal også være 11% raskere, og så lanserte de noen ekstra tilbehør som Samsung DeX, som er noe av det samme som Windows Continuum, der du kan koble den til en dock, og så vil du få opp sånn desktop på en litt større skjerm. Dette vi kjører jo da Android, men altså dette er jo et annet alternativ til Windows. Og i tillegg så har kameraet blitt oppgradert litt. Det er samme kamera som er i S20-modellene, men du kan blant annet kunne klare å ta 3 bilder samtidig, noe som gjør at du får mye mindre støy og får generelt sett renere bilder. Og dette gjør jo da at kameraet strengt tatt har blitt bedre. I tillegg til det så har du jo også en Snapchat-lignende filter, hvor det blir festet til ansiktet, hvor du kan være hund og diverse ting ekstra, bare i tilfelle du vil bruke det. Så hva tenker dere om denne telefonen? Er dette noe dere vurderer å kjøpe, eller anskaffer dere, eller vil dere vente til en videre generasjon, til neste generasjon, til neste år, eller er dere interessert til andre telefoner? Svar nede i kommentarfeltet. Link til kilder er nede i beskrivelsen som alltid. Hvis noen idé til hva jeg kan ta opp neste uke, skriv nede i kommentarfeltet med link, så skal jeg se på det. Så hvis du likte videoen, trykk like og abonner for mer.